Kjære landsmøte, jeg er sykepleier, og jeg kjenner hver dag på kroppen hvor viktig tillit er. De aller fleste vet at vi har stor sykepleiermangel i Norge. Vi mangler allerede ca. 6000. Og der burde vi i det minste kunne bruke den kompetansen vi har på riktig måte. Hver dag så er det sykepleiere som går på jobb og bruker tid på for eksempel lage mat, oppvask, vaske gulv, rom og skrive endeløse rapporter. Samtidig som pasienter ikke får den pleien som de trenger. Og det her ser vi særlig i kommunehelsetjenesten, og det er også der mangelen på kompetansen er størst. Og samtidig så er det ikke mangel på pasienter som er alvorlig syke, også her i kommunehelsetjenesten, som følger samhandlingsreformen, og at vi lever lengre enn før. Og når det kun er én sykepleier på jobb, sammen med kanskje to, tre fagarbeidere eller assistenter, med et ansvar for kanskje 20-30 pasienter på den avdelingen, og gjerne i tillegg et overordnet sykepleieransvar for en avdeling til, fordi det ikke var sykepleier der den vakta. Da sier det seg selv at det ikke er lett å sikre kvalitet i pleien. Hvor Olga på 87 har fått trykksår og risikerer en alvorlig infeksjon, fordi assistenten som har hjulpet Olga med den aller beste intensjonen, flere uker, ikke har kunnet identifisere risikoen. Det er ikke assistenten sin feil, men det er stedet sykepleieransvar. Men sykepleieren har vært opptatt med å skrive rapport, og heller ikke har tid i opplæring eller å sjekke på pasienten. Hvor Per, på nesten 100 år, har demens. Han er sint og oppleves utagerende, fordi han har store smerter, men ikke klarer å kommunisere det. Det er ingen som ser Per. Sykepleieren er på kjøkkenet. Og hvor Ove på 90 ligger alene på sitt rom og trekker sine siste åndedrag, fordi hun ikke har noen familie, og fordi det ikke er prioritert ressurser til at noen kan være der for Ove, og sørge for at møtet med døden skjer med verdighet, uten smerter og utført med omsorg og kompetanse. Vi trenger fagarbeidere sårt i helsevesenet, og vi trenger assistenter. Vi må gi tillit til at fagarbeidere kan bruke sin kompetanse, og vi må sørge for at assistenter får den faglige og språklige opplæringen som trengs, spesielt der det ikke er nok fagfolk, sånn at man kan jobbe sammen med tillit til hverandres kompetanse. Vi må bruke kompetansen rett og jobbe sammen, både sykepleiere, fagarbeidere og assistenter. Vi må vise tillit til de ansatte, og vi trenger at ledelsen gir rom for dette. La sykepleieren få jobbe som sykepleier. For til syvende og sist så går det ikke bare utover de ansatte, men de mest sårbare i samfunnet vårt, som ikke klarer å si fra selv. Og da må vi ta ansvar, og da må vi sørge for at kommunehelsetjenesten blir det norske folk verdig. Takk.